mitt beste tips, eller det man bør minne seg på for å få det bedre med seg selv, å rett og slett snakke finere til seg selv. Og tenke, ville man ha sagt at man ikke bra nok, smart nok, kul nok til sin beste venninne? Det ville man mest sannsynlig ikke. En annen ting jeg har lært opp igjennom ved å ha baksnakket meg selv ganske heftig hele livet, å prøve å skyve bort når den tanken om at ingen syns du er kul eller smart eller pen nok, tynn nok, bra nok. Det å liksom rett og slett ikke la det, altså, ikke la det dyrke den tanken da, men rett og slett bare skyve den bort og tenke det vil jeg ikke tenke på. Fordi mest sannsynlig er det ikke sant, og det gjør meg ingenting godt å drive og grave meg ned i det. Og jo flere ganger du greier å skyve bort den tanken og trene hjernen til å slutte å tenke på det, jo sjeldnere vil du også tenke på det. Og så går det veldig mye lengre tid mellom at de tankene dukker opp, i hvert fall i mitt hodet.